Hey yo guys. Let's see. Hey yo guys, how you doing? Hello, hello, hello. Ice, ice, baby. Hello. Yo, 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 what up, G? Nå jeg først med til Mølla, ikke sant? Ja, to sek. Ja, det er han. Kan jeg vise etterpå? Hæ? Nei, jeg vil sitte på. Hæ? Hallo? Kunne du forholde til meg? It! Jeg venter litt, ja. Jeg må ta og vaske etterpå igjen. Fabrice? Yo. Hallo. Hva har skjedd med CamView? Har det skjedd noe med CamView? Jeg kan dobbeltsjekke.
Nei, jeg ser cammen. Det er bra, Ja, det funker. Ja. det. Ja, to sek. Førstemann til melde. Se, vi blendert var først her. Ja, webcamen funker. Ja. Oliver, next there. Bong. Jeg inviter deg. Jeg så det. For pris kan du joine. Førstemann til mølla. Jeg tok de rekkefølge nå. Jævla førstemann. Ja, og så husk det med rangering. Så hvis det kommer en eller annen super VIP, VIP og sånn type ting, så Jeg er VIP. 'Hvordan kunne jeg blitt VIP?' 15 kamper eller mer. Vi har hatt noen kamper fra før. Det må være squads. Ok, skjønner. Ja, men da må vi spille mye, da. Vi må det. Ja. Vi kan få dub. Vi må vinne. Vi må vinne. As giddy, as giddy. Jeg trodde jeg ikke var der. Ikke sant? Ey! Let's go! Hva? Øy! Faglis? Yes! Pappa min spiller Fortnite. Damn! Han er en ekte G. Han er en ekte G, ass. Kan jeg joine? Jeg ventet 40 min i går og fikk ikke spille. Jeg kan ikke gjøre noe med hvor lenge folk venter. Jeg setter stor pris på det, men det er egentlig ikke noe. Det betyr ikke at man skal spille. Jeg bare lurer på én ting. Jeg er mye fyr. Du har spilt Er det 8 eller 9 kamper med meg? Jeg tror det er ni. Ni. Da har du spilt 9 kamper med meg, så du mangler ca. 6. Kan jeg Nå er vippse det én kamp nå, 50 så er kroner, det så blir jeg Nå er VIP? det ti Nei. kamper spilt. Den er nå fyr. Du Skal du kan ikke spille gjøre kreativ etterpå? Nei. Null kroner. Ok, greit. Det er enten hvis man vil bli superduper VIP, så er det abonnement. Som Hva er koster det? 65. Det er at du abonnerer sånn som på Spotify. Men Da får du med hvorfor ekstra. spiller vi på? Det koster Jeg 65 kroner i måneden, helt spammer riktig. veldig mye. Jeg spammer alle dine lags nesten. Du spammer Jeg med likes. spammer lags, ja. Å, helsike. Det setter jeg stor pris på, Oli. Takk skal du ha. Kan jeg joine? Alle kan joine førstemann til mølla. Fordi du er den beste TikTokeren i verden. Hey! My Jeg G, ser my på G. deg mer enn alle andre, Jeg Fabius. Det spammer setter sånn, jeg så stor får jeg pris på. alltid på lyd. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Ja. Nå ser du denne. Jeg ser at du spammer, Oli. Jeg ser at du spammer. Takk for likes. Og Amir. My G. Se, hvor er det vi skal gå? Førstemann til å markere. Hvor er det vi skal gå? Oh, Lonely Labs. Let's go. Ja. Jeg gleder meg så mye Går det an av å VIP, invitere så får folk? jeg spille med dem igjen. Hva du sa? Nei. Går det an å invitere folk, eller må man vente, liksom? Man må vente. Man må vente. Ok. Fabrice. Ja. Nå skal du spille kreativ. Er det etter en runde til etter oss? Det blir ikke noe kreativ i dag. Jeg var litt forsinka siden jeg har en del ting å gjøre i dag. Så jeg må droppe faktisk kreativ. Så skal jeg se på kamp klokken 9. United-kampen. Ja. Så den blir heftig. Hvem andre heier på Ronald... Nei, Ronaldo. Hvem andre heier på United her? My Jeg G. sender ikke så fleste fotballspillere, bare sender noen. Nice, nice, nice. Det funker, det. Det Jeg funker, sender det. bare Messi, Ronaldo, Mbappe. Det er de jentene jeg har hørt mest om. Det er nok, det. Det er Haaland, har jeg hørt masse om. Ja. Han må ha Det er mest. Han to. er G. Det er to. Jeg vil derfor bli. Følgelig, jeg har glemt to stykk. Nydelig. Real G, det. det. Bra, gutta. Kjempebra spill. Sett i hva jeg Nydelig. står på Saturn. Jeg skjønner ikke hvorfor noen skrev det. Følgelig. Halla, halla. Noen skrev fall, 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 fall. Det er det.
Josef, hvis du har tid etterpå, så må vi snakke sammen. Ja, han skal spise. Jeg spilte med han, så. Mening om Froggy. Jeg synes du er morsom. Utenom det, jeg har... Froggy, har ikke du møtt Froggy? Jo. På... Hva sa han heter det? Fablis, Tusenfryd. Det her er det beste våpenet i det her gamet. Tusenfryd? Det er ja. Åh, det er gøy da. Ja, det er sånn tivoli shit. Ja, om vi finnes. Fablis, nå skal du begynne å spille i morgen. I morgen så starter jeg 19.30. Det er 19.30 hver dag. Men i helgene så er det litt før. Da skal jeg på, selv være på 19.30. Ja. Men til og med i helgene så ser man meg på 19.30. Så lenge man husker 19... Ja. Jeg starter litt før, men det er liksom... Åh, helsiken, så det legger! God damn it. Dårlige minner. Hæ? Hva? Jeg lurer på en ting. Når jeg etter denne lundermann har jeg spilt med deg da? Da har du spilt med meg... 10 stykk. Oi. Haha, jeg er syvlig, du kan ikke se meg. Oi. Er du John Cena? Er John Cena? Di. You can't see me. Jeg har ikke John Cena, jeg har til å vise alle YouTuberne jeg har. Jeg har Ninja. Kom hit, Fabrice. Så har jeg... Hvor er du? Jeg har veldig mange flere. Jeg har G-Bot. Ja. Folk, her borte. De må vi ta. Jeg synes G-Bot er veldig kul. Ser. Han er veldig bra edit med. For han er ikke så mye bra å fighte i klien sin. Han er veldig stor å syte på. For jeg er veldig fint med han da. Treffer man skuddene sine for å si det sånn? Ja. Å fy søren, tror jeg det legger. Å fy søren, det kan være i døren nå. Det legger for mye. Hit han. Lett han. Å helsingen, det legger litt for mye, to sek. Hva søren er det der? Jeg vet ikke hva det er for noe. Jeg har veldig bra ping. Nice. Jeg har bra ping, men det legger kun på Fortnite, liksom, inni. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg tror det er fordi jeg har ikke slått av PC-en på sånn 3 dager. Ja, da tror jeg det er derfor, fordi da går FPS-en din veldig lavt. Ok. Bli med! Og hvis du restarter PC-en en gang, så blir det faktisk veldig mye bedre. Jeg tror jeg gjør det etter det game her. Skal du invitere oss da, eller noen andre? Det spørs hvem som er først etter det, liksom. Ja, skjønner. Men det kan være at jeg ikke restarter også, på grunn av det funker bedre nå. Nei, det funker bedre nå. Jeg fjerner noen apper og sånt, nå nettopp. Ja. Ja, da er det bedre. Ja. Hvor mange wins har du for Brise? Jeg tror jeg har sånn 50 eller et eller annet, la oss se. 50, ja, det er bra. 49? 50? 49? Amir, hvordan visste du det? Amir sa 49. Ok. Jeg har healing. Har du... Oi. Unnskyld. Jeg ble helt... Ikke banne igjen, sant? Bare... Jeg mente ikke banne, bare... Jeg skjønner ikke noen av... Jeg mener meg mye mer deg. Mye mer meg. 2000 mer deg. Unnskyld. Nei. Det er mye, da. Jeg får til å si det. Du vet hvor mye jeg har. Hvor mye jeg har, da? 7 stykker, tror jeg. Jeg har 10! Men... Jeg er jo. Oh, damn! Det er ikke så særlig god, ass, men... Jeg har 10, jeg også. Jo, men man kan... Du har mye... Man kan ha lite crown wins og være dritgod. Og ha sykt mange crown wins. Jeg er ikke så veldig... Fabrice, jeg skjønner hvorfor du har veldig mange crown wins. Fabrice, du har den. Ja, takk. Jeg har veldig mange venner. Nice. Jeg skjønner spiller. Folk! Er folk der? Her er folk, ja.
Jeg vet. Hei, dere, jeg er live på Insta, jeg heter Emilie0904, og alle får være med og spille. Hei, ja, folkens, dere må sjekke ut Emilie på Insta. Hun er kul. Ok. She's cool. Jeg lurer på en ting. Nå er kreativ. Kan vi se på det geitespillene? Det er good. Go goated. Ah, den der go goated. Ja, det har jeg sånn som spiller. Jeg trener med en slag på det. Vi kan spille det i morgen. I morgen skal jeg streame lenge. Kanskje sånn 5-6 timer eller et eller annet. 5-6 timer? Ja. Tusen takk, så flis. Her er det fri. Her er det folk. Jeg har fri i morgen. Tusen. Hva tid er du lei i morgen? Jeg tipper rundt 4-5 tider. Og la oss si hva jeg ønsker meg. Garantert 5. Hei, bare en må snakke om gangen. Dere må ikke snakke i munnen på hverandre, ok? Hitta noen. Da blir ikke jeg ganske low. Nei, det kommer. Lett an. Fabrice, se! Se på det, det er som også. Han er veldig low. Det er noen på deg. Kommer. Yes. Nydelig. Fast på bakke. Yeah, jeg tok han. Mange kilo deler jeg 4. Ja, 1000. Det er veldig kjent. Faen, jeg skulle blende han. Bye bye! Hva? Ikke slå meg, hva? Jeg tror faktisk... Jeg har healing til deg, jeg skal bygge til den her. Tusen takk. Bare healing. Let's go. Hvor mange kilo er det? Dere tok kammeren, sant? Den så bak. Ta flis, du har sett til. Ja, nydelig. Ja, hammer. Nydelig. Ja, file til. Fire stykk? Yes. Å, helsingen. Gøtt. Ha det. Jeg vet hva det er. Nei, Lille var med for det. Ikke bare spille mye, bare det er du. Jeg vet ikke, nå tok han. Ha noe med. Bye bye. Hvem er dere har hun? Jeg har hun. Jeg også. Jeg er... Ikke jeg. Jeg har 6 kill. Nå er jeg finisher. Åh, helsikken, har du 6 kills? Damn, nice, der fikk jeg assist. Hvis jeg klarer... Rasist? Rasist, ass! No cap! Kødda! Please, cancel alpha! Unnskyld. Neymar! Jeg skal kjøpe meg Neymar, for jeg har masse penger. Hæ, skal du kjøpe Neymar? Han er jo et menneske. Ja. Det der er menneskehandel. Han er veldig t-sorte. Gøy da. Jeg er veldig kledd nå, samtidig til hva han mente. Ja, jeg bare tuller. Ja, der ble jeg litt kledd, samtidig til hva han mente med det. Det var bare tull. Få den T-sort, Olvin! Men stormen er bak meg. Løp! Løp fra stormen! Jeg har null. Jeg har 6. Jeg klarte å si fleste er da. Ok, jeg klarte. Nå fighter jeg, tror jeg. Please! Nå fighter jeg. Nå har jeg ikke fått lett det, for jeg andre uttil. Og der inne ligger den. Bye bye! Skal vi ha inn? Jeg vet ikke hvem som var... Jeg prøver for hva som... Baby, woo!
Kan du spille Rocket League etterpå? Nei, ikke i dag, dessverre. Hva er Rocket League egentlig? Det er dritfett spill. Skamfett. Jeg var ganske god i går. Klone! Jeg er god. Bye bye. Bird. El moi. Wow. Birdman Junior. Helsingen, damn! Det savage. Hvor mange runder tar vi spille med deg? Halve 15. Jeg tror jeg har spilt 3 runder med deg nå. Jeg hater deg. Så kan jeg spille 12 runder med deg for mye for å bli VIP. Damn! Det er mye, men det It's coming! Oh! Nå har vi noen tullebukker her. Jeg var tydelig. Sweet. Tusen takk for hjelpen. Ha, min krone! Ja, krone, så du kan ta den. Vær så god. He's all good. Unnskyld, jeg tuller. Det er med 2. Jeg tar en krona. Kan du ha krona, venn? Åh, det er oss mot 2 stykker. Kan du få spille en runde til med deg? Hva er gilsa dere? Han er veldig liten. EI! Hvor står han de? Hvor er det krona hen? Where are these guys? I will find them. Jeg ser han ene her. Jeg skal lande på han. Han tar jeg. Ja, hva faen er klona da? Vi må finne klona til han andre. Så vi vinner nå. Ja, han hadde krona, han hadde krona. Ta fot der, ta fot der! Jeg kommer. Ikke let noen. Jo! Nei, han er med. Ikke krona. Nå alle krona. Yes! Det er sikk. Ja. Følg med, folkens. Følg med. Og bam! Booyah! Booyah! Kan jeg bli med? Kanskje? Vi får se. Er du VIP? Jeg tviler. Radio. Nå fikk jeg 14 kills for Breeze. Damn! Det er next level. Ey, yo, trykk... Jeg tror jeg gikk til lobby. Jeg trykket feil. Godt. Gå til lobby og så bare trykk ready. Jeg trykker feil. My bad. Bare se... Build eller no build? Build eller no build? Du har med de andre. Nei, jeg er støkk. Ok, bare gå ut når du blir non-stuck. Jeg er så støkk. Vi venter bare. Build eller no build? Build eller no build? Build? Jeg er støkk i screen, jeg kan ikke... Ok, men hva vil du ha når du kommer tilbake da? Build eller no build? Build. Nei, da tar vi build.
Ok, jeg må gå ut til en fortnatt. Ja, bare gå ut og inn. Hva skjer med han? Ice. Okay. Let's go. Jeg bare innvart meg. Fabrice, ja. Hvor mange vibes har du? Hvor mange? Vibes. Jeg har 1000 V-Bucks. Åh, oh, Er det veldig mye? Det er ikke så mye. Det er en del, da. Det er en del. Det forsvinner veldig kjapt. Ja, vet du. Ikke 850. Åh, helsugen. Jeg vil bytte stil. Jeg liker det. Har du hørt denne her sangen her? Det som jeg bytte til nå, har du hørt den? Få høre. Eller har du hørt den? Få høre. Har du hørt denne sangen her? Jeg mener det her sangen. Så jeg synes, jeg har den bare for den hvis du vil høre den. Jeg hører ingen sang. Få høre. Jeg skal vise deg. I'm gonna pray. Is pray? Den her. Yeah, boy. Det er denne sangen her. Den her, det. Jeg har ikke hørt den. Hører du meg nå? Det er Tico. Det er en barnesang. Jeg er ikke barn. Ja. Nei, det er ikke barnesang. Det er Fortnite-sang. Du sier det, jeg skal spørre. Ok, Fortnite-barnesang da. Nei, det er Fortnite-sang. I'm gonna play for the fish and me. Do the things I slap at you. Fabrice. Ja. Kan jeg bare ta sånn sitting out, så kommer jeg snart, for jeg må spise. Jeg kan ikke reservere, dessverre. Søren. Da må jeg ta neste mann. Kan vi spille etterpå, da? Jeg tviler sterkt siden jeg skal se kamp, men jeg spiller hele tiden. Ja, i morgen, da. Ja, hvis man er første mann, så er det fullt mulig. Det må være likt for alle. Yes. Jeg har fått et litt unnmeddig. Kan du sitte med yes. unnmeddig? Fort deg litt... Så jeg har med en annen. Ja, det var en vel noen som requester nå. Ja, Amir. Mr. Amir! Ser du jeg spammer masse likes? Alle som hører nå, spam likes! Ja. Fabrice er den beste titelten. Spam hele dagen. Aldri slutt å spam. Hører du nå? Spam. Spam. Spam the likes, guys. Ole har talt. Ole til president. Hallo? Jeg visste at du hadde forbindelig crown. Det er sick. Det er faktisk sick. Men han så det til sikkert i går. Det gjorde jeg jo. Damn. Trykk ready, trykk ready. Ole, Amir. Trykk ready. Jeg skal bare spille. Tan du like videoene mine? Jeg skal se på dem. Hvis de er bra, skal jeg like. Hvis de er bra, skal jeg like. Jeg kan like videoene dine. Hva heter du? Jeg er i apetoppene. Hæ? Du ser på videoene mine nå. Det er de apetoppene. Jeg liker apene. Jeg tror apekattene er på TikTok. Ja, de er de apetoppene. Kan jeg se? Så er det Oliver. Ja, men kontoen er bra. O-U-U-I-M-I. Jeg liker Oliver. Har du 43 følgere? 43 følgere? Han er 5. Han er 5 og privat. Ja, jeg er 5 følgere, ja. Men jeg følger deg. Du må aksepte. Det er min beste venn mine. Du må aksepte. Jeg følger deg, Oliver. Hva ser du bare under videoen jeg lager? Ja, men du må aksepte. Du må svare for det. Boom! Boom! Husk, det med bygg! Det med bygg! Ja, ok, det er bra. Jeg skal se på din video. Jeg har ikke videoer. Nå til. Åh, jeg glemte jeg hadde kroner! Jeg har aldri kroner. Nice! Jeg tror alle har kroner av de som var med. Ja. Jeg vet ikke om... Har du også kroner, Amir? Ja. Damn! Eit. Han her er vi. Du vet når jeg spurte om å få invite i starten, men kunne joine? Jeg sier ingen kone min! Da spilte jeg allerede runde, og da vant jeg. Åh, helsikken! Real G, ass! Real G! Jeg fikk bare 3 kunstner. Det funker, ja. Jeg hadde...
kompisen min var fetteren. Hvor skal vi gå? Hvor skal vi gå? Skal vi gå her? Det er 4 lønner til. Der. Ja, okay. Let's go. Så, for lys, så ja. Sier dyret som prøver å ligne. Hæ? Sier dyret som prøver å være. Så jeg tror jeg må ta lyden opp litt. Kan det her ikke være mitt? Se det en gang til. Jeg fikk ikke med meg ikke. Hvordan dyr skal jeg prøve å ligne nå? Hva ser jeg til? Okse. Hund. Elg. Det klarer jeg ikke på. Den hadde jeg hørt på noe. Ja da. Bare sånn å prøve en veldig lille valg. Prøv en til. Ok, takk. Oi, jeg fikk 3 byggpott. Oh, damn. Jeg tar den ene, da. Ja. Takk. Vil dere noen av, jeg bare kaster til dere. Her. Fabrice. Om det er alltid legendary kiste der med landa? Ja, der. Oh, helsikken. Det er en fin i hvert game. Ok, ok, ok. Da skal jeg begynne å lande der, ass. Fabrice. Se, jeg fant en til. Åh, helsikken. Flavis? Det er derfor jeg elsker å lande. Det kjenner jeg godt, ass. Det kjenner jeg godt. Ja, kjøp deg. Flavis? Du må vente, Olli. Hvis noen snakker, så må du vente til de er ferdige. Det. Sant? Ja. Ok. Nå er vel alle ferdige å snakke. Hva skulle du si? Ja. Så si de 3 beste lynene klarer aller best. En gang til. Så jeg sier det 3 dyrene jeg lar de best. Ja. Slange. Litt i. Nice. Ku. Litt i. Øy. Sau. Sau. Litt i. Oh, damn. Jeg tippet riktig på alle, jo. Hva er det denne her klarer du ikke? Ekon. Nei! Hvordan visste du at jeg ikke klarte den? Det er sikk. Fordi Flammus lader veldig litt. Dere, jeg fikk pil i plunger. Ok. Ja, bra. Bare, fy søren, jeg er veldig god. Det her er vanskelig. Er du enig? Ja, det er det. Den baklyggen som er det, vi betyr flyget. Jeg kunne ikke sikk. Det skjønner jeg godt. Jeg også klarer ikke det. Det er en kast som ikke er. Den aller beste hele verden jeg tar, nær. Å, helsingen, hvem er det? Miu. Skal du se at jeg pratet nå? Men det pleier til. Det går fint. Yes, det er byggen. Ja, oi, han. Jeg tar 19. 19 igjen. 19 3 ganger. Dette noen. Kan jeg ta den i lufta nå? Ja, jeg skal bare øre dus. Fabrice, hør der! Jeg må ta motorsykkel. Au! Hva er det folk her? Hva er det? Hva tror du det er? Folk her er jo kjønnen på. Fabrice, hører du her? Ja, jeg hører deg. Hva? Vil noen være med? Dette er det beste jeg kaller. Au! Trøst. Nice. Jeg skal lute litt i byen. Hæ? Det er folk da. Jeg løper loss. Jeg skal prøve å ta flagget. Folk er her, det er folk da. Du bør pushe her på. Jeg vet. Ja, bare vi, jeg, du kan ikke dø fordi jeg er her. Jeg tror den ene stikker langt fra oss da. Hvordan lader jeg egentlig? Jeg vet, så jeg prøver å lade en vanskelig. Denne her tror jeg ingen klarer å gjøre det litt i. Fabrice? Ja? Gjett hva det er det. Nå har ingen klarer å gjøre det litt, så lever jeg. Dere vil noen ha Legendary Red Assault Rifle?
du er langt unna oss. Den fyr her. Jeg kan ta den med tidligere. Stjallan. Åh, får han spøyer, får han spøyer, får han spøyer. Jeg tar den med tidligere. Her er bitpott og to minis. Han er low, han er low, han er low. Jeg vet det. Jeg kommer. Jeg frekker han da, for. Hei, Satan. Nydelig. Han hadde pili. Boom. Bra. Jeg kommer kjapt. Her er du. Jeg er her. Kan jeg joine første mann til Mella? Åh, så spiller han nå. Kan jeg bare være så snill, blir jeg mye pi. Jeg får spille det med deg mye mer. Det er ikke sånn man blir MVP. Nei, her er den. Det er det jeg prøver å finne ut om noe blir. Med å spille 15 kamper eller mer. Du er på vei da. Du er på god vei. Yes. Det er det jeg prøver. Jeg har ventet lenge på deg. Og test kreativene. Test kreativ. Jeg ser øvrig sikkert! Det er en til. Nice! For blis! Ja. Hvordan er dyrt hvor enkelt det her er? Det her kommer du og etter, så er det veldig fint. Det er en til. Pass på. Sånn. Ja, den drøpte han. Nydelig. Nodelig! Ok, nå begynner jeg å få bills, ass. Bare se her, da. Se her. Jeg pleier ikke å bygge for meg, så bare ta alt. Jeg får det her. Ser? Ja. Eit, eit. Pleier du å vinne ut... Hæ? Nei, ikke cap, da. Nei, sånn sånn. Eit, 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 eit. Jeg gjør meg fusker. Ok, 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 ok. Eit. Er dette igjen? Det er neste sirkel. På blis? Ja. Ja, mamma! Kan du være så... Jeg lurer på en ting, Fasso. Jeg lurer på en ting. Ja. Kan du snart ha Fasso Show? Hæ, hva da? Fasso Show. Fashion Show. Yes. Alfa spilte du til? Ja. Jeg spilte CS før, men jeg har det på PC-en da. Når det er sagt. Bare kan vi ha fast og så, en dag? Fast og så er sånn at du så bra og skinn, eller ikke. Han mener fashion show. Ja, men hva er det man gjør på fashion show? Jeg vet ikke hva fashion show. Hvis det er stin, så alt skal være veldig lit, og du bestemmer om at hun hviler eller ikke. Ok. Det er kanskje du hører på YouTube. Det er ønsket mitt. Hvis du... Det er ønsket mitt. Kjære mitt. Babyen min! Babyen min! Babyen min! Ja, jeg fikk lukket den, så... Det er da jeg fikk babyen min. Jeg fikk baby. Vent, fikk du baby? Jeg ser på benen min! Åh, fisk! Ja, nice, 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 nice. Fisk er best! Let's go, let's go. Hvem vil ringe, Alfa? Eit, eit, eit. Alfa, jeg har mer, jeg vet ikke. Eller vi går for lånspønnen da. Ja. Eit. Men, forsøk. Baby, du skal ikke få lov til å gå ut og ha det uten pappa. Sånn. Her. Sånn. Det visste ikke. Et om min. Hvor mange til av dere? Skal vi gå der, kanskje? Ja, to. Så plis. Jeg tror jeg har en, ja. Nå slutter du live. Ja, det er 21.00 i dag, ass. Sånn jeg skal... Er det en? Skal se på kamp. Er det 2-1-0? Er du sluttet? 2-3-1-1. Er det 2-3-1-1?
Alfa, skal du spille etter kampen? Nei, kanskje, var... men jeg tviler sterkt, men kanskje. Jeg har fire til. Jeg ser meg. Jeg har fem til. Å, helsikken. Nice. Let's go, let's go. Men Alfa, du kan få buildsa mine. Sikker på det? Ja. Nei, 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 ty. Takk skal du ha. Kan dere passe på babyen min? Vent, jeg har ikke lyst til å bli faren nå. Jeg skal ikke ha baby. What? What? Jeg skal prøve å gå på en date. Ok, skal vi gå til neste plass, eller? La oss stikke der. Let's go. Alfa? Yo, what up? Alfa, så si hva jeg egentlig har på. Ok. Gjett hva jeg har på. Du har på... Hva mener du med det, egne? Bare gjett. Jeg har noe med aimen. Aim assist. Nei, feil. Jeg har på grønn sykken. Den hjelper meg sykste. Jeg treffer alle studier med noen. Hva du kalte han? Nei, så er det glønn lunnen din, så styr... Den er... Du så syter, så treffer du veldig mange, hvis du syter på den. Ok. Så vil du ha høyden. Vil du vite en morsom glist? Hvis du har søt her, kast den rundt deg, syter den, så mister du null damage. Ser? Ja, se her! Vil du se hvor du er nede til? Ok. Jeg må fløy på nytt. Men ringen. Let's go to the ring. Er ikke bountyen her? Jo, den skal være her, se. Bare hør her. Hit han. Og så kommer jeg til å skyte. Nå er jeg skyt. Jeg skal spare de to siste stunder. Og det er krig her, ja. Hit da! Fikk jeg sånn... Til noen healing? Jeg har healing til deg. Jeg lurer på en time for å bli... Ja. Nå har jeg spilt 10 lunder med deg, nå er det 11 lunder med deg. Ja, der er den 11. Helt riktig. Hvor mange er det igjen da? 4 stykk. Ja! Hva da? 4 runder for å bli VIP til Oli. Nå har jeg spillet 15 runder for å bli VIP. Det er så bra våpen her hvis noen vil ha. Jeg synes jeg er så død å spille med deg, det er derfor jeg er så mye VIP. Ja, jeg synes det er gøy å spille med deg også, Ole. Jeg ser, du har veldig mange VIP'er, bare hun er liksom her VIP, du... Får dere tipp line? Hun er som inne på J, hun jenta der. Hun jenta. Hun er en titel til selv. Bare har du så vært med min titel. Alfa? Ja. La oss si jeg spiller 15 runder med, jeg blir av VIP da. Om du spiller 15 runder med meg? Alfa, det er skinnet ditt. Ja. Det er det samme skinnet. Ja. Er det dere som tar den? Nei. Oi. Han er bak der en plass. Helsingen. Noen hjelper å spise kvitt. Eit. Den tar masse. Husk på det. Ja, men jeg har kjøksbæs. To stykk. Nydelig. Alfa, jeg nokka han, men jeg ble nokka selv. Alfa, jeg er 10 til. Å nei, jeg mistet kronen. Nei, så vi... Nå dør alle her. Nei. Men jeg bare... Jeg tror ikke jeg dør. Jeg har fiskene mine. Jeg spiser kronene. Jeg mener meg, jeg spiste babyene sine.
Jeg mener meg, jeg spiste babyene sine når, de, når han var en fisk. Han nedde av fisken. Alfa lurer på en ting. Ja. Når jeg blir en VIP. Og når jeg får, når jeg får spille med deg. Mhm. Kan du bli med, så er jeg morsom ting jeg pleier å gjøre med en venn av meg. To sek, jeg må bare tenke litt her. Ok, hva du sa, hvis... Hvis jeg blir med i et pi, kan vi spille fast og da? Kanskje, to sek. Jeg hører noen... Vi stikker til reboot-bilen. Ja, men gå på landfreden. Ah. Da var han. Han speier så sjukt! Men vi må holde sammen. Ja, han er der, han er jeg kommer. Yes. Jeg drepte okay, bananen, jeg er på bananen, fordi det er min verste venn. Bananen er det verste jeg vet. Let's go. Det er min babystol. Har du ikke en rockelantar nå? Nei. Den er noe som vi bytter til. Ah, det er deg. Det er meg. Jeg tar med meg. Jeg tar min alfa. Nå er jeg videre nå. Stopp på riktig siden. Nå, det er krone. Så hvis vi klarer de babyene må spise det, eller? Det er med mot fire. Nei, det er med mot fire mot deg. Det er fire. Det er en av deg. Nå er jeg bare hittet. Nå er jeg hittet. Bare ikke hittet den her. Nei! Han bare campa der. Han mistet alle utenfor. Dere har kommet til å få der, og hva heter vente dere på å ta lite? Det er med mot noen. Med mot tre. Fikk klekker han. Det er en bak. Det er med mot tre. Jeg tror den er rett her. Ja, det er mange folk her. Det er en del folk rett. Alfa, jeg har baby! Helsingen. Nei! Ja, det er to stykker. Det er to stykker. Det er tre mot tre. Det er to mot tre. Nei, du trenger ikke å si unnskyld. Han er rett der. Det er to stykker. De er mot hverandre! La de skyte hverandre. Nydelig. Alfa, nå må du prøve å leve. Han er der. Nydelig. Crown win. Yes. Alfa, nice. Skal vi spille en runde til? En siste, men da må man trykke ready up med en gang. Er dette den siden som er nå, eller? Ja, det er den siden som startet i desember eller et eller annet. Ja, et eller annet sånt. Vi vant. Det er spennende som fortsatt, ja. November eller noe annet, husker ikke helt. It's the same season. Easy peasy. Build, no build, vi vinner alt. Det her er med build, vel? Ja, det er det jeg sa. Build, no build. Altså, vi vant no build før den her. Ja, stemmer det. Yes, bare gå på DAS, det går fint. Alfa, hvilken telefon har du? Samsung S20 Ultra 5G. Den er 2 år gammel. En av de beste når den først kom ut. Så jeg tenker til sommeren så har jeg i hvert fall S23. Eller S24 hvis den kommer ut. Det er viktig å være liksom på on the spot. Alltid det nyeste. Siden jeg driver med... Jeg bruker mobilen til masse ting. Da må det være på sitt beste. Ja, også. Nice. Da vet du hva jeg mener. Ja. Kan jeg være med? Det er første mann til Mølla. Pelle was the goat. He's the goat. Pelle was goat. Nei, han er goat. Han var ikke goat, han er goat. Greatest. Jeg er veldig glad nå, for etter den lunder, mange bare kler lunder. Alfa! Mhm. Kan vi ta for en klem? Ok. Ta for en klem. Her. Der er du. Hvis det er sånn.
gjort. Bam. Ja. What? Vi gjorde med hendene. Vi gjør det igjen. Ja. De. Husk det med build. Just saying. Ja. Han dro- noen dropper klona. Jeg vil ha ham. Det var bra. Jeg blir helt klem. Klona. Ikke gjør det. Nå gjør vi at vi skal prøve å ta den. Nei. Åh, jeg satt nesten fast. Ah, hallo. Nei, men det loser. Jeg skal ta den uansett. Nei. Ja, vi må følge etter på noen taket. Vi må følge etter på noen taket. Som skjer sånn, da er vi hjemme. Vi lander der vi lander. Vi lander der vi lander. Ja. Ok. Nå har jeg ikke fått om noen kan spille med det etter runden. Etter runden så er jeg ferdig. Ja, etter. Etter den runden så skal jeg se United-kampen. Den her runden er egentlig på grensa, for jeg, vi er ferdig med han når United-kampen starter. Hvis vi overlever lenge. Hvis vi vinner kampen spesielt. Nei, han starter ikke med i gang. Det er litt han trener, just. Jeg har en plan. Alfa, jeg har en veldig United, plan. United, starter ikke han i? Du tar spille mens du ser på fyr. Nei. Det er profesjonell fotball. Hva du sa? Du skal spille mens du ser på film. Det er måte. Nei, da lyger ikke man filmen. Da vet du ikke hva stillingen er, for eksempel. Og da ser du på en måte ikke på kampen. Det er det. Man må alltid være 110% konsentrert på det man gjør. Hvis man respekterer det. Må man det? Man må det. Jeg vil ikke vite meg. Jeg har følt. Ha. Bro. Det er min sist. Nei. Ja! Bro. Okay. Ikke skrike i mikken. Unnskyld. Da får man vondt i øret. Vi malte om i alle dine det vi hevde sukken. Oi, jeg var snill. Ok, bare ta den. Oh, let's go. Jeg mister heller hammel. Kan jeg få hammel? Hi, man, babbe. Synes du at babbe er veldig god? Ja, jeg synes han er en av de beste. En av the world best. Freestyle. Eit. Jeg kan freestyle når jeg vil. Jeg bare chille og kille på Fortnite-spillet. Det var bra rim, det. Det var bra rim, sant? Ja. Det er bra rim. Jeg finner ord og setter de sammen som lim. Alfa, jeg bare vil vite vennene sier. Ok. Mbappe er skilpadde. Skilpadde? Ja. Han er faktisk det. Jeg lover deg. Jeg trodde... Nei. Ok, han er ikke det. Utenom litt. Før du ser det, han er rass. Han er litt veldig rass. Facts. Det er sånn blue shield her, hvis noen vil ha. Alfa. Hva er favorittskinnet ditt? Favorittskinnet mitt? Mbappe. Mbappe! Grøn den, Mbappe! Nene, Kante! Nungolo, Ingolo, Kante! Kante! Å, spennende, så surt, det ser jeg! Hitt letten! Takk! Hva er det? Her er mye heide meg fra bussen! Sier noen ikke! Ja, han hadde... Vent litt! Lett dem til! Hva er det faktisk? Hei, Sjøta igjen. Bra, bra. Fyrelse. Ja, hvor mange litt til å dele? 500! Han er faktisk 500 for real. No cap. Ja. Du har egentlig 500. Jeg har det, sant? Egentlig 501. Ja, 501. Hvor er den? Bye bye! Åh! Det er klona! Fy søren! Tom, det er klona! Han er ikke alle her. Hvem er det som ikke har krona? Han er det. Han er her. Nå er det. Nydelig. Nydelig! Da får jeg en dårlig mann, sånn at jeg kan brenne folk. Peppetatter døde, fy søren. Engolo, Kante! Du. Engolo, Kante! Engolo. Vet du hva Messi er? Messi er...
litt, altså han litt, bittelitt bak Ronaldo. Ronaldo har med seg bestevennen. Ser? Yes. Det er han. Eit, eit, eit. Nei, det var bra edit, det var bra edit. Not gonna lie. Hvorfor vil du vite morsomt? Ok, men da må jeg le. Det må være morsomt. Alfa, farfar, farmor. Det var ikke så morsomt. Jeg skjønte ikke så mye. Er det jeg bare... Det er bare noe som jeg kjente nå. FIFA har føttene til Pelé. Golden boots. Det er dette. Jeg skal kjøpe det, Smash. Litt messy. Åh! Få litt t-shirt, du vil! Få litt t-shirt! T-shirt er jeg til. Jeg har litt ekko, men det var fint. Finisa, jeg ses til. Lekka. Jeg har 20 til. Nydelig. Jeg skal prøve å finne hammer. Ja, hammer. Bra. Alfa, hvordan skin ønsker du deg? Det er et veldig godt spørsmål. Det er et veldig godt spørsmål. Et eller annet som er sånn ifra en film eller et eller annet, sånn Avengers. Men jeg kjøper det bare selv. Jeg kjøper det bare selv. Jeg trenger ikke kjøpe til meg, eller sånn. Nei, ja. Åh! Var det en av oss? Ja, det var meg. Okay. Jeg bare jobber ikke. Jeg tror ikke gifte deg, jeg kan ikke. Jeg er ikke lov for meg å gifte. Jeg kjøpte Iron. Bare lurer på hva som er fristende. Jeg tar en prøve å finne en fred som jobber oppe i Epic Games. Så tar jeg spiller det til Tommy Fortnite, så får du ikke. Se forrige kommentar. Halla, Alfa, halla, halla. Må gå eit. Nei, ekte føtter, de har keppet de av, og har de på et museum. Nei, det er kapp. Jeg er udødelig, kompis. Jeg skal prøve å finne en kylling. Skal du bare tente på nå, Alfa? Eller, jeg bare tar det. Alfa, så skal jeg bare tente på nå. Ok. Fysi var en fotballspill. Fysi skal være fysi! Damn! Er det en ny sang? Se, hvor skal vi gå? Alfa? Hey, that's his name. Ja, jeg vil folk. Alfa, jeg vil folk, ass. Okay. Åh, det er noe på musikken. Åh, helsikken. Mens de kjørte? Yes. Åh, helsikken. Next level. Dere, vi må gå på en måte for å stormen. Stormen is coming. Jeg får ikke jeg vil ha. Har dere hammer? Vi må inn her! Jeg har ikke hammer. Der er en ring. Der er den neste ringen jeg gjør nå. Hallo. Engolo, kante. Vi Det er så morsomt å si til... Åh, nei! Den er så dumt! Jeg drepte! Nydelig! Jeg må inn i ringen! Der er neste ring! Hva skjer? Jeg skal prøve å ta dekknesten. Jeg skal prøve å ta med det dyret, fordi jeg ikke hammer. Alfa, vil du vite morsomt? Er ikke en plass hvor man kan kjøpe hammer? Jo, men den er i stormen nå. Ok. Jeg kan da kjøpe den der... Jeg har sett... Du kan ta den her. Hæ? Var det Amir som skulle ha hammer, eller? Ja. Kom her. Men det går fint, jeg hadde ikke smash. Take this one. Hei, søtter noen. Hvor er det hammer? Så, to sek. Skal du ha den? Eller ikke? Alfa, så sier man i tidlig halv. Take it. Nei, det blir fint. Første mann.
Hvis man... Jeg blir ta møller, minst det. Bare alfa, gjett hvor mange tidligere alfa. 15. Nei, feil. Åh, helsikken! 9. Det er next level, det er next level. 8. Feil. Engolo, kante. Feil. 12. 15. 11. Nei, det er feil. 10. Feil. 12. 13. Feil. 9. Feil. 5. Feil. Se på Google. Eit. Nei, nå ble det til feil. Nå klarte jeg å ta en til. Vent, var det 12? Er det 12? 12. Wow. Sa du 12? Du sa 18 for seg. Hæ? Nei. Du var ikke 12. Du lette 1 til 18. Så det er 13? Yes. Nice. It's good. La oss gjøre det til 14. Heter du Oliver? Jeg har 15. Jeg har snart 15 nå. Hvis jeg feiter, så feiter jeg til du. Bare sitter og bare løper og være en dumme. Jeg mente hva, meg selv, bare jeg vil så faen fighte, det er gøy å fighte. Damn, han her selger ammo jo. Goddammit, eit. Hva er det du heter på dette? Eller heter du? Oliver heter jeg. Og gammel er du? Eller mange år? Hva tilbake deg? Hvor gammel er du? Jeg er 10 år. Jeg endelig hadde satt 9, for jeg glemmer litt bort på noen din. Jeg ble 10 på noen dager siden, det vet alle. Som Stefan tannene hans. Alfa! Ja? Jeg gjett hvor mange til jeg har. Det er folk her. Noen på ta lama. Gjett hvor mange til jeg har. Det er lama her. Hva er det som skjønt? Det er et full squad her, ass. Tror jeg bare dropper inn. Alfa, jeg er ikke mange crazy. Nei! La meg klippe tre til hver sin din død. Engolo, kante. Kante, jeg kommer til å være kante. Alfa, jeg er ikke mange til jeg har. Du kommer til å være kante. Jeg skal keep and be, keep and be. Jeg tar en sier mange til jeg har. Du sutter. Jeg prøver å droppe kronen min så det folk kommer. Ali, sitten! Prøv å ta meg. Vil du vite noe? Alfa, så sier man litt ideal. Sitten. Litt i... Jeg har 17 til. 1, 7 til. Hvis jeg løper... Jeg drepte en kar. Blå, og... Del må hjelpe meg å løpe et led til, for jeg må ha... Jeg må... Alfa! Ja? Jeg er snart sue, jeg må bare kle. Kan dere hjelpe meg for et tid? Jeg skal prøve å vinne med ett. Ja. Må du prøve ikke å fight? Da må du gjemme deg da, hvis du skal vinne med ett. Det er som også peppet at du dør. Dette er til. Jeg kommer byr med meg, dere er det som sier hjelp. Jeg er en talfa. Dette er syv! Jeg har forberedt noen som kjører meg. Bye! Dette er... Gjett om man er til! 20. Nei, jeg har 19. Hvis du løper han, nå har jeg 20. Herlig. Vil du vite? Hvis jeg sier man er til... Gjett om man er til jeg har. Alfa! Let's go! Kan du streame på torsdag om ML? Hva er ML? Om en uke, om morgenen, please. Jeg må se på arbeidsvakten, jeg må se på flere ting. Men hvis jeg kan, så ja. Bare spør meg dagen før. Skal jeg se på det? Alfa! Ja? Jeg tipper du har 21. Jeg tipper. Med en av dem, Alfa.
Dere kom inn I bilen sånn. Åh, jeg får peppertorti! Jeg får peppertorti! Jeg ser Leon. Jeg får peppertorti. Jeg får peppertorti. Jeg får det der som tok klosen din. Jeg synes ikke hvorfor han ikke tar klosen som har veldig bra lag. Hvem da? Nei? Ja, klonen av de. Nei, klonen av de, ja. Du husker du har en peppertorti som kom den? Jeg glemte han. Ikke ta den, den er min. Ja. Å, det var sånn. Ah! Nei, ser du. Jeg vet hvor mange til jeg har. Nå jeg glemt hvor han det. Ja. Hva det, Amira? Jeg vet hvor mange til jeg har. Det var meg, sorry. Det går fint, det går fint, det går fint. Jeg har ett kill fortsatt. Vi har vunnet. Vi vinner garanter. Klokka ja. Er bare 5 minutter I alfa. Kom og kjærpe på, så kjærpe på. Alfa, alfa! Gjett hvor mye tid jeg har nå. Nå må du... Jeg hører sånne greier. Han reser fly. Alfa, gjett hvor mange tid jeg har. Alfa, selv si hvor mange tid jeg har. Ja. Jeg har 2-5. Bro. Det så mange skin. Der, eller? Alfa, jeg har super mye til, ass. Det bare 2 igjen. Jeg vet det, du får det igjen. Her skal vi vinne. Du må ha en I den lille sirkelen der. Alfa, ses I morgen etter denne lønnen her. Jeg hører den. Jeg er på motorsykkel også. Motorsykkel? Dere, vi skal ned, her. Ja. BOOM! Booyah! Hei, ja! Booyah! Alfa, ses I morgen I tidlig fit. 26. Hæ? 26? Åh, helsikken! Det next level, det next level. Det next level. Well played. Eit, jeg må se kampen. Vi snakkes. Det var hyggelig. Peace. Hey, William. Alfa, gjett hvor mange jeg William. Jeg må gå, Oli. Alfa, skal vi spille I morgen? Vil du, han må gå ned. I gotta go. Hver dag jeg spiller hver dag. Ok, ha det bra. Boom. Boom. Jeg må gå. Jeg forsinket. Se Google. Jeg skal sjekke det opp, det med Pelé sine føtter. Eit, peace out. Takk for I dag. Vi ses. Kanskje jeg kommer på senere etter kampen, etter 23:00. Until then, peace out.